Leksjon 1. Valgkandidater. Da valget nærmet seg, var det en kandidat med sterk appell blant folket. Ja, det er interessant hvordan de kan påvirke opinionen under kampanjer. Ledende republikanere var bekymret for hvem de skulle støtte når primærvalgene nærmet seg. Det er sant. De trenger ofte å samle seg bak noen som kan forene partiet. Nøyaktig. Å finne en kandidat med bred appell kan være ganske utfordrende. Spesielt i et splittet politisk klima er det avgjørende å velge klokt. Jeg er nysgjerrig på å se hvordan dette valget vil utfolde seg og påvirke fremtidig politikk. Jeg også. Hvert valg former retningen til landet betydelig. La oss holde oss informert om kandidatene og deres plattformer etter hvert som det skrider frem. Leksjon 2. Landemerker. Har du noen gang lagt merke til hvor mange interessante landemerker som er på vei? Ja, jeg elsker å oppdage nye steder mens jeg går. Hva tror du vi kan se? Det er det gamle klokketårnet som har eksistert i evigheter. Det er ganske ikonisk. Å, det har jeg sett. Det er en så vakker struktur. Hva annet er det? Rett etter det går vi forbi en sjarmerende liten kafé kjent for sine bakverk. Bakverk høres fristende ut. Har de uteservering? Ja, det gjør de. Det er et herlig sted å slappe av og nyte utsikten. Jeg vil kanskje ta en kaffe der neste gang. Noen andre landemerker? Absolutt. Vi vil også se en fantastisk park med skulpturer langs stien. Leksjon 3. Taxiprisforespørsel. Jeg ser det er en taxiholdeplass i nærheten. Er det en fast pris for taxi til flyplassen? Ja, det er vanligvis en fast pris, noe som gjør det enklere for reisende. Det er flott å vite. Det hjelper å unngå overraskelser når du ankommer. Nøyaktig. Å ha en fast pris gir trygghet, spesielt når du har det travelt. Jeg er enig. Det er en ting mindre å bekymre seg for under reise. I tillegg er det praktisk å budsjettere reiseutgiftene dine på forhånd. Sikkert. La oss sjekke med sjåføren for å bekrefte prisen før vi drar. Det høres ut som en solid plan. Jeg er glad vi er proaktive med det. Absolutt. Å holde seg informert gjør det alltid enklere å reise. Leksjon 4. Reiseplaner. Når planlegger du å reise? Jeg vil gjerne reise den 8. juli. Det er den perfekte tiden for meg. Det høres fint ut. Har du allerede begynt å avtale? Ja, jeg har bestilt flyreise og leter nå etter overnatting. Det er flott. Å finne et bra sted å bo kan virkelig forbedre opplevelsen din. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at det er komfortabelt og praktisk plassert. Planlegger du å utforske noen spesifikke attraksjoner når du ankommer? Definitivt. Jeg har en liste over steder jeg vil besøke og ting å gjøre. Det høres ut som du er klar for et fantastisk eventyr. Leksjon 5. Stressmestring. Tider med stress kan være utfordrende, som er avgjørende for generell velvære. Absolutt.
Å håndtere stress er avgjørende for å opprettholde en sunn livsstil. Hva med stressmestringsteknikker? Har du funnet noen som fungerer bra? Ja, jeg trener mindfulness og dype pusteøvelser regelmessig. De høres effektive ut. Jeg har hørt at meditasjon også kan være gunstig for stresslindring. Definitivt. Det hjelper å rense sinnet og gjenvinne fokus. Jeg burde prøve å inkludere noen av disse teknikkene i rutinen min. Jeg anbefaler det på det sterkeste. Det kan utgjøre en betydelig forskjell i hvordan du føler deg. Jeg ser frem til å utforske nye måter å håndtere stress bedre på. Leksjon 6. Dampdrevne båter. Dampdrevne båter med store skovlhjul som presset båten frem var svært populære. Ja, de var et betydelig fremskritt innen transport før biler ble vanlige. Nøyaktig. De revolusjonerte reiser langs elver og innsjøer, noe som gjorde det mye raskere. Jeg kan tenke meg hvor spennende det må ha vært å reise med disse båtene den gang. Absolutt. Opplevelsen av å cruise langs vannet må ha vært spennende. Og de spilte en avgjørende rolle i handel i sin tid. Ja, det er fascinerende å se hvordan teknologi former våre transportformer. La oss lære mer om historien til disse båtene, det høres fengende ut. Jeg vil gjerne. Det er alltid interessant å dykke ned i fortidens innovasjoner. Leksjon 7. Samarbeide med et salgsteam. Ja, jeg samarbeider med et salgsteam om et nylig prosjekt. Det høres interessant ut. Hvilke ferdigheter fikk du fra den erfaringen? Jeg lærte mye om kommunikasjon og teamarbeid, som er avgjørende i salg. Absolutt. Å jobbe med et team kan virkelig forbedre evnen til å løse problemer. Ja, og det lærte meg viktigheten av å være tilpasningsdyktig til ulike situasjoner. Jeg kan tenke meg. Fleksibilitet er nøkkelen når man jobber mot et felles mål. Jeg fikk også innsikt i kunderelasjoner og hvordan man kan engasjere seg effektivt. Det er flott. Disse ferdighetene vil definitivt være nyttige i dine fremtidige bestrebelser. Jeg gleder meg til å bruke det jeg har lært i kommende prosjekter. Leksjon 8. Bestilling på forhånd. Det er alltid tryggere å bestille på forhånd, spesielt i helgene. Jeg er helt enig. Det bidrar til å unngå overraskelser eller skuffelser i siste øyeblikk. Nøyaktig. Mange steder har en tendens til å fylles opp raskt, spesielt på høye dager. Ja, å sikre deg en plass på forhånd gir deg trygghet. I tillegg kan du til og med finne bedre tilbud når du bestiller tidlig. Det er sant. Det er en vinn-vinn-situasjon for både lommeboken og timeplanen din. Har du planlagt noen kommende turer hvor du må bestille på forhånd? Jeg vurderer en helgetur snart, så jeg skal definitivt ha det i bakhodet. Stor. La oss sørge for å planlegge alt fremover for å maksimere opplevelsen vår. Leksjon 9. Uforglemmelige øyeblikk. Savner flott. La oss sørge for å nyte hvert øyeblikk av denne uforglemmelige turen. Absolutt.
Jeg ønsker å suge inn enhver opplevelse og skape varige minner. Ja, det er viktig å sette pris på de små tingene underveis. Jeg er helt enig. Noen ganger er det de små øyeblikkene som betyr mest. Nøyaktig. Enten det er en vakker solnedgang eller et deilig måltid, la oss sette pris på alt. Jeg skal sørge for å ta mange bilder for å huske eventyrene våre. Det høres perfekt ut. Bilder er en fin måte å gjenoppleve disse øyeblikkene senere. Jeg kan ikke vente. Denne turen kommer til å bli noe spesielt for oss begge. La oss gjøre det til en reise og huske for livet. Leksjon 10. Sosiale medievaner. Absolutt. Det har blitt ganske avhengighetsskapende. Jeg finner meg selv å scrolle tankeløst i timevis. Jeg vet hva du mener. Det er lett å miste oversikten over tid når du surfer. Ja, og noen ganger lurer jeg på hvor mye av det som egentlig er nyttig. Nøyaktig. Det kan være overveldende med så mye informasjon tilgjengelig. Jeg har prøvd å begrense skjermtiden og fokusere på mer produktive aktiviteter. Det er en god idé. Å finne en balanse er avgjørende i dagens digitale verden. Ja, jeg tror det kan hjelpe å sette bestemte tider for sosiale medier. Definitivt. La oss holde hverandre ansvarlige for å ta bedre valg. Jeg er med på det. Sammen kan vi skape sunnere vaner. Leksjon 11. Naturskjønne kjøreturer. Å kjøre gjennom trafikk og flerfelts motorveier forbi vinrankene og ferskentrærne er så vakkert. Det er det virkelig. Disse naturskjønne rutene kan få enhver reise til å føle spesiell. Ja, landskapet er fantastisk og bidrar til den totale opplevelsen av å reise. Jeg elsker hvordan naturen kan forvandle en enkel kjøretur til et eventyr. Nøyaktig. Det er som en liten flukt fra bylivets kjas og mas. Jeg vil gjerne ta en biltur gjennom disse områdene og stoppe ved lokale gårder. Det høres ut som en fantastisk idé. Frisk frukt og vakker utsikt er en perfekt kombinasjon. La oss planlegge en helgetur for å utforske de naturskjønne rutene snart. Jeg kan ikke vente. Det vil være en herlig måte å nyte naturen sammen på. Leksjon 12. Snacks til turen. Kan du ta med litt snacks og drikke til turen vår? Sikker. Jeg skal sørge for å ta med noen chips og brus til oss. Det høres perfekt ut. Snacks gjør alltid en tur morsommere. Jeg er enig. Å ha noe å gomle på holder energien oppe. Ja, og det er hyggelig å ha noen forfriskninger for hånd mens vi er ute. Jeg vil også kaste litt frukt for et sunnere alternativ. Flott idé. En blanding av snacks vil holde ting interessant. Jeg er spent. La oss gjøre denne utflukten til et morsomt og velsmakende eventyr. Absolutt. God mat forsterker alltid opplevelsen. Leksjon 13. Omsorg for andre. Når vi er syke, er hun som en kokk når hun lager mat til oss. Det er så søtt. Det er trøstende å ha noen som bryr seg om deg når de ikke har det bra. Ja, det viser virkelig hvor mye hun elsker og støtter oss i tøffe tider. Nøyaktig.
Det er fint å ha noen som tar seg tid til å pleie andre. Og hun sier alltid at rengjøring av huset er hennes måte å vise omsorg på også. Det er en fantastisk holdning. Å skape en ren plass kan virkelig bidra til å løfte humøret. Jeg er enig. Det er utrolig hvor mye et ryddig miljø kan påvirke trivselen vår. La oss huske å sette pris på de som bryr seg om oss på slike gjennomtenkte måter. Definitivt. Det er viktig å vise takknemlighet for deres vennlighet. Leksjon 14. Historiske avgifter. Det var første gang en slik siktelse ble reist mot et amerikansk selskap. Ja, og det var relatert til flere personers død, noe som var sjokkerende. Det er fascinerende hvordan rettslige handlinger kan forme samfunnsansvar. Absolutt. Denne saken kan danne betydelig presedens for fremtidige handlinger. Ja, det fremhever viktigheten av ansvarlighet i forretningspraksis. Jeg lurer på hvordan dette vil påvirke offentlighetens oppfatning av det involverte selskapet. Det vil sannsynligvis føre til mange diskusjoner og debatter i media. Sikkert. La oss følge med på hvordan denne historien utvikler seg over tid. Definitivt. Det er et avgjørende øyeblikk i bedriftsetikk og juss. Leksjon 15. Minner på loftet. Min favorittting jeg gjorde var å sortere i den gamle bagasjerommet som hun hadde oppe på loftet. Det høres spennende ut. Hva fant du der inne? Jeg oppdaget noen gamle fotografier og brev som brakte frem så mange minner. Så nostalgisk. Det må ha føltes som en trip down memory lane. Det var det virkelig. Hvert element hadde sin egen historie og historie. Jeg elsker hvordan gjenstander kan ha slik følelsesmessig betydning. Ja, det får deg til å sette pris på fortiden og menneskene som var en del av den. La oss lage en plan for å sortere gjennom våre egne familieminner en dag. Det vil jeg gjerne. Det ville være en meningsfull måte å få kontakt med røttene våre. Leksjon 16. Lunsjplaner. Det er flott. Bør vi ta med lunsj, eller kjenner du noen gode restauranter i nærheten? Jeg vet noen fine steder vi kan prøve, men å ta med lunsj kan spare tid. Ekte. Hvis vi pakker en niste, kan vi nyte den uansett hvor vi er. Ja, men det ville vært fint å prøve noe lokalt også. Jeg er enig. La oss bestemme oss basert på timeplanen vår for dagen. Hva med å ta med snacks og bestemme lunsj når vi er ute? Det høres ut som en solid plan. På denne måten har vi det beste fra to verdener. Jeg er spent. God mat gjør alltid utflukter morsommere. Absolutt. La oss gjøre denne dagen til et deilig eventyr. Leksjon 1.7.0. Navigere i virkeligheten. Ja, det er sant. Det er vanskelig å avgjøre hva som er ekte og hva som er falske nyheter i disse dager. Absolutt. Medielandskapet har blitt så komplekst og forvirrende. Det er avgjørende å verifisere informasjon før du aksepterer den som sannhet. Jeg er enig. Kritisk tenkning er viktigere enn noen gang i denne digitale tidsalderen. Ja, å stole på pålitelige kilder kan hjelpe oss å navigere gjennom feilinformasjon.
Jeg dobbeltsjekker ofte fakta fra flere utsalgssteder før jeg danner meg en mening. Det er en smart tilnærming. Det hjelper å holde seg informert og bevisst. La oss fortsette å diskutere disse problemene. Det er viktig å holde seg engasjert. Definitivt. Sammen kan vi fremme bedre forståelse og bevissthet. Leksjon 18. Stearinlys. Det høres deilig ut. Trenger jeg noe spesielt utstyr for å lage lys? Ja, du trenger noen for grunnleggende forsyninger som voks, veker og former. Jeg skjønner. Det er godt å vite at jeg trenger noen spesifikke ting for å komme i gang. Absolutt. Du kan ofte finne stearinlys som inneholder alt du trenger. Det gjør det lettere for nybegynnere som meg. Er det en komplisert prosess? Ikke i det hele tatt. Når du først får taket på det, kan det være ganske hyggelig og avslappende. Jeg er spent på å prøve det. Jeg elsker ideen om å lage mine egne duftlys. Du kommer til å ha det så gøy. I tillegg lager du flotte gaver til venner og familie. La oss planlegge en stearinlysøkt snart. Jeg gleder meg til å begynne. Leksjon 19. Reisebudsjett. Hadde du et budsjett i tankene mens du handlet til reisen din? Ja, jeg hadde et grovt estimat slik at jeg ikke brukte for mye på unødvendige ting. Det er smart. Å holde seg til et budsjett kan virkelig hjelpe deg med å administrere økonomien din. Absolutt. Det er for lett å la seg rive med når det er så mange alternativer. Jeg er enig. Planlegging fremover sikrer at du kan nyte turen uten økonomisk stress. Nøyaktig. Jeg setter alltid av et bestemt beløp til aktiviteter og suvenirer. Det er en flott strategi. Det lar deg splurge litt uten å føle deg skyldig. Ja, og det hjelper meg å prioritere hva jeg egentlig vil oppleve på turen. La oss ha det i bakhodet når vi forbereder vår neste ferie. Leksjon 20. Stressmestring. Tider med stress er avgjørende for generell velvære. Vi må håndtere det effektivt. Absolutt. Hva med stressmestringsteknikker du finner nyttige? Jeg har begynt å trene mindfulness og dype pusteøvelser regelmessig. Det høres effektivt ut. Jeg har hørt at meditasjon også kan være veldig nyttig. Ja, det hjelper virkelig med å rense sinnet og redusere angst. Det burde jeg prøve. Å finne måter å slappe av er viktig i våre travle liv. Definitivt. Det kan utgjøre en betydelig forskjell i hvordan vi håndterer utfordringer. La oss forplikte oss til å inkludere stressmestringspraksis i våre daglige rutiner. Jeg er med. Sammen kan vi støtte hverandre på denne reisen. Leksjon 21. Transporthistorie. Dampdrevne båter med store skovlhjul som presset båten frem var svært populære. Ja, de var et betydelig fremskritt innen transport før biler ble vanlige. Nøyaktig. De revolusjonerte reise langs elver og innsjøer, noe som gjorde det mye raskere. Jeg kan tenke meg hvor spennende det må ha vært å reise med disse båtene den gang. Absolutt. Opplevelsen av å cruise langs vannet må ha vært spennende.
Og de spilte en avgjørende rolle i handel i sin tid. Ja, det er fascinerende å se hvordan teknologi former våre transportformer. La oss lære mer om historien til disse båtene, det høres fengende ut. Jeg vil gjerne. Det er alltid interessant å dykke ned i fortidens innovasjoner. Leksjon 22, samarbeidserfaring. Ja, jeg samarbeider med et salgsteam om et nylig prosjekt. Det høres interessant ut. Hvilke ferdigheter fikk du fra den erfaringen? Jeg lærte mye om kommunikasjon og teamarbeid, som er avgjørende i salg. Absolutt. Å jobbe med et team kan virkelig forbedre evnen til å løse problemer. Ja, og det lærte meg viktigheten av å være tilpasningsdyktig til ulike situasjoner. Jeg kan tenke meg. Fleksibilitet er nøkkelen når man jobber mot et felles mål. Jeg fikk også innsikt i kunderelasjoner og hvordan man kan engasjere seg effektivt. Det er flott. Disse ferdighetene vil definitivt være nyttige i dine fremtidige bestrebelser. Jeg gleder meg til å bruke det jeg har lært i kommende prosjekter. Leksjon 23, bestilling av taxi. Jeg ser det er en taxiholdeplass i nærheten. Er det en fast pris for taxi til flyplassen? Ja, det er vanligvis en fast pris, noe som gjør det enklere for reisende. Det er flott å vite. Det hjelper å unngå overraskelser når du ankommer. Nøyaktig. Å ha en fast pris gir trygghet, spesielt når du har det travelt. Jeg er enig. Det er en ting mindre å bekymre seg for under reise. I tillegg er det praktisk å budsjettere reiseutgiftene dine på forhånd. Sikkert. La oss sjekke med sjåføren for å bekrefte prisen før vi drar. Det høres ut som en solid plan. Jeg er glad vi er proaktive med det. Absolutt. Å holde seg informert gjør det alltid enklere å reise. Leksjon 24, reisedatoer. Når planlegger du å reise? Jeg vil gjerne reise den 8. juli, det er den perfekte tiden for meg. Det høres fint ut. Har du allerede begynt å avtale? Ja, jeg har bestilt flyreise og leter nå etter overnatting. Det er flott. Å finne et bra sted å bo kan virkelig forbedre opplevelsen din. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at det er komfortabelt og praktisk plassert. Planlegger du å utforske noen spesifikke attraksjoner når du ankommer? Definitivt. Jeg har en liste over steder jeg vil besøke og ting å gjøre. Det høres ut som du er klar for et fantastisk eventyr. Leksjon 2.5.0, samarbeide med et salgsteam. Ja, jeg samarbeider med et salgsteam om et nylig prosjekt. Det høres interessant ut. Hvilke ferdigheter fikk du fra den erfaringen? Jeg lærte mye om kommunikasjon og teamarbeid, som er avgjørende i salg. Absolutt. Å jobbe med et team kan virkelig forbedre evnen til å løse problemer. Ja, og det lærte meg viktigheten av å være tilpasningsdyktig til ulike situasjoner. Jeg kan tenke meg. Fleksibilitet er nøkkelen når man jobber mot et felles mål.
Jeg fikk også innsikt i kunderelasjoner og hvordan man kan engasjere seg effektivt. Det er flott. Disse ferdighetene vil definitivt være nyttige i dine fremtidige bestrebelser. Jeg gleder meg til å bruke det jeg har lært i kommende prosjekter. Leksjon 26. Morgenhjelp. God morgen. Jeg håper du er klar for en travel dag fremover. Jeg trenger din hjelp med noe viktig i dag. God morgen. Selvfølgelig er jeg alle ører. Hva trenger du hjelp til? Jeg har et prosjekt som krever litt forskning, og jeg tror din innsikt vil være uvurderlig. Jeg vil gjerne hjelpe. Hva handler prosjektet om? Det handler om samfunnsengasjement og hvordan vi kan forbedre lokale initiativ. Det høres fascinerende ut. Vi kan brainstorme noen ideer sammen. Nøyaktig. Jeg tror vi kan komme opp med noen innovative løsninger. La oss starte med det vi allerede vet om fellesskapet. Høyre. Vi bør fokusere på deres behov og hvordan vi kan møte dem effektivt. Leksjon 27. Daglige tilkoblinger. Livet kan føles overveldende noen ganger, kan det ikke? Absolutt. Det er vanskelig å forestille seg en dag uten at de små rutinene våre holder oss på jordet. Akkurat, disse rutinene kan være trøstende i deres kjennskap. De hjelper oss virkelig å opprettholde en følelse av normalitet midt i kaos. Hva er en rutine du ikke kan leve uten? Jeg vil si morgenkaffen min, det setter tonen for dagen min. Jeg er helt enig. Det er som et lite ritual som gir glede. Ja, og det gir meg energien jeg trenger for å takle oppgaver fremover. Apropos oppgaver, har du planlagt en travel dag? Leksjon 28. Refleksjon over lykke. Har du noen gang tenkt på om hun ville vært lykkeligere? Ja, det er et tankevekkende spørsmål som reflekterer over livsvalg. Historien viser hvordan små barn kan bli dypt påvirket av sine omgivelser. Det er hjerteskjærende å innse at noen ganger har det ikke en stemme. Akkurat, og det er vårt ansvar å sørge for at de blir hørt. Vi bør gå inn for deres lykke og velvære. Ja, og bevissthet er det første skrittet mot å gjøre en endring. Absolutt. Vi kan starte med å dele deres historie med andre. Det kan inspirere til handling og støtte for deres behov. Leksjon 29. Hold deg tilkoblet. Jeg har prøvd å få kontakt med hjemmet gjennom videosamtaler. Det er en god idé. Det hjelper virkelig å bygge bro over avstanden. Jeg synes det er trøstende å se kjente fjes, selv gjennom en skjerm. Det gjør at separasjonen føles litt mindre overveldende. Har du noen andre forslag for å holde kontakten? Hva med å sende brev eller postkort? De legger til et personlig preg. Jeg elsker den ideen. Det ville bety så mye å motta noe håndfast. I tillegg er det en fin måte å dele opplevelser i et annet format. Nøyaktig. Det føles mer inderlig enn bare en rask melding. Leksjon 30. Ny begynnelse. Sengene må endres også, de må ha renne laken på seg. Absolutt.
Friske laken kan gjøre en slik forskjell i komfort. Det er en av de enkle gledene som vi ofte overser. Ja, men det bidrar virkelig til et fredelig miljø. Jeg opplever at et rent rom hjelper meg å rydde tankene mine også. Jeg også. Det er utrolig hvor mye omgivelsene våre påvirker oss. La oss lage en liste over alle oppgavene vi må takle i dag. Flott idé. På den måten kan vi holde oss organiserte og effektive. Jeg ordner klesvasken mens du tar vare på sengene. Leksjon 31, mindful breathing. Bring fokus tilbake til pusten. Det er en fin måte å sentrere deg selv på. Greit, jeg skal prøve det. Hvor lenge bør jeg gjøre dette? Bare noen få minutter å starte. Det kan virkelig bidra til å roe sinnet ditt. Det høres overkommelig ut. Jeg glemmer ofte å ta et øyeblikk for meg selv. Det er lett å bli fanget av livets travelhet. Ja, men jeg tror det vil hjelpe virkelig å innlemme dette. Definitivt. Det er en liten praksis som kan gi store resultater. Jeg skal prøve å gjøre det til en daglig vane. Det er verdt det. Det er ånden. Du vil oppdage at det forbedrer ditt generelle velvære. Leksjon 32, nye rutiner. Jeg vil definitivt gi den sjanse. Det høres ut som et godt tillegg til rutinen min. Det er den rette holdningen. Å prøve nye ting kan være forfriskende. Jeg har vært ute til å riste litt opp i ting i det siste. Det er herlig å gå utenfor komfortsonen din, er det ikke? Ja, det kan føre til uventet vekst og muligheter. I tillegg holder det livet interessant og fullt av overraskelser. Nøyaktig. Hva er noe nytt du vil prøve? Jeg har tenkt på å starte en ny treningsrutine. Det høres spennende ut. Fysisk aktivitet er så gunstig. Leksjon 33, utforske steder. Om deg, jeg pleier å bli rundt 10 dager for å oppleve stedet fullt ut. Det er lang tid. Det gir mulighet for dypere utforskning. Nøyaktig. Det er nok til å fordype meg i den lokale kulturen. Jeg er enig. Å skynde seg gjennom steder betyr ofte å gå glipp av essensen. Hva er din favorittdel med å reise? Jeg elsker å prøve ny mat og møte lokalbefolkningen. Disse opplevelsene etterlater ofte varige minner. Det gjør det virkelig. Det er fantastisk å få kontakt med ulike kulturer. Jeg kan ikke vente på vårt neste eventyr sammen. Leksjon 34, e-handelsvekst. I det globale markedet har fremveksten av e-handel absolutt endret måten vi handler på. Det har den virkelig. Netthandel tilbyr så mye bekvemmelighet. Ja, forbrukere kan finne nesten hva som helst for hånd. Og det er en game changer for bedrifter også. Definitivt. Mange små bedrifter har blomstret på nettet. Det er spennende å se hvordan teknologien har åpnet nye dører. Det betyr imidlertid også mer konkurranse i markedet. Riktignok, men innovasjon kan hjelpe bedrifter til å skille seg ut. Nøyaktig. Å tilpasse seg forbrukernes behov er nøkkelen til suksess.